Here is the control for the electric witch. Hello? Morning. We made a mistake by partying yesterday. Yeah. It was a dumb decision, I would say. Nice party. Yes, it was a fun party. It's nice to have a proper goodbye. Typical Bohemian party. Yeah. Too drunk, shit faced, and sailing to St. Martin! Fuck yeah! Vi har da bestilt team til å få watermakeren vår reparert i Marigot Bay der i St. Martin, franske delen. Den delen ligger nå og venter på oss, så derfor vi kommer oss av gården da. Så skal vi også forhåpentligvis få installert hydrogenerator. Vi har hatt den liggende her på båten uten å ha fått noen til å installere den enda, så det skal bli deilig å få gjort. Og så skal vi ta våre siste farvel med mange av de norske båtene. Det er egentlig planen vår i St. Martin, så stikker vi videre. Det er litt vanskelig akkurat nå å komme inn i St. Martin. Vi vet faktisk ikke om vi har lov til å komme inn i St. Martin. Det er litt omstridende eller motstridende info vi finner på nett, om det faktisk er lov eller ei. Men planen vår er da at vi bare skal komme inn i landet, sjekke inn på PC og håpe at ingen tenker vent, hvor er det de kommer fra? For det er kanskje ikke lov. Vi vet ikke helt. Kryss fingrene på at det ikke blir kasjotten på oss. Vi får se. Let's go. I think if you get sick, I get sick. Yeah? And then beer gets sick and then we're all sick. What? I'm already sick. Poor boy. Yeah, sure, man. The only real pirate. Who are you? Why are you here? What are you doing here? Shh, nobody's supposed to know. No, but stowaway. Så stowaway. Og har fått seg en jobbmulighet, og fra forrige øya vi var på, var det vanskelig å få tak i fly. Så vi har da tatt oss oppdrag og frakt over til St. Martin, hvor det da går fly til Miami, så hun kan få sin nye jobb. What? Are you not subscribed to Bohemian? You're crazy! Yeah. Has that ever stopped us before, Sama? No. Ever. Da har vi kommet oss til St. Martin, den franske siden av St. Martin. Her skal vi plukke opp en pumpe til watermakeren. Det har vi gjort nå. Vi hadde egentlig tenkt å få oss en plass i marinaen her, så vi kunne få elektriker ombord til å hjelpe oss å installere den pumpa og også hydrogeneratoren. Men på grunn av litt sånn lacking papirarbeid med innsjekken her, så har ikke vi ikke lyst til å ha oss inn da, i marinaen. Og han elektrikeren har tydeligvis vannskrekk eller noe sånt, så han hadde ikke lyst til å komme på båten her ute. Hydrogeneratoren får vi ikke montert selv, det er jo litt innviklet prosess. Men å bytte feedpumpa til watermakeren, det klarer vi kanskje selv. Så vi får se om vi får det til. For watermaker, det trenger vi når vi skal seile videre. First things first. Skru av sikringen.
Watermaker off. Errand. Must be carried out by qualified electrician. He is the qualified electrician. Nara, la oss komme oss til arbeid, eh? Ja. Så det her da, nye feedwater-pumpen. Som vi har fått tilsendt til Jovan. Skal vi først demontere den gamle og koble på den nye. Vi respekterer dere høyt, elektrikere. Og plumbers, rørleggere også. Ja. Jeg garanterer at det kommer til å koble feil, så bare kortslutter vi hele båten her, liksom. Det kan skje. Bohemi gjør ting de ikke kan. Da er det bare å eksportere ut gamle bokser. Fresh pump. Gilder jeg. Når du bare monterer oss. Done. Det er så jævlig tung. Gjør det. Fuck yeah! Ja, den er fin. Den er jo nydelig. Slangen er på. Den er bare å bang bang. Jeg har nå gjort det i mange år. Så er det her da. Nå er det bare å... Nå har gutta fått på siste resten med slangen. Skur den ned i. Koblet den elektriske. Litt varmt her inne. Så nå er skjeden til Stine. Bra jobba. La oss krysse fingrene og alt det igjen. Da er det bare å prøve. Da må vi skru på generatoren, så vi har litt strøm til watermakeren. Noe juice. Spent. Jævlig spent. Ok, Markus. Skjeden en time. Hva faen? Er du klar til å trykke på knappen? Ready? Fint. Prøv en gang til. Satan. Ingen fyrtrykk. Ingen fyrtrykk. Oi faen! Å faen, vi er ikke oppnå gjennomføringen. Don't let it run dry. Don't run dry us. Ok, da er vi våre. Da prøver vi. Kjør da! Come on! Come on! Shit, ja. Come on! Come on da, come on! Please! Wow, man! Kanskje luft igjen, ok. Få et luft i systemet her. Jo da. Ja. Å, shit. Falle. Det er et bra tegn i hvert fall. Ok. Prøv igjen. Prøv igjen. Kjør da. Det som gjelder, nå bør det gå på første forsøk. Sikkert så er det kanskje noe. Ok, ready? Hear it. En gang til! En gang til! Jeg kjører noe! Ja!
faen så deilig! Deilig! Hey guys! Nå skal vi på utflukt til Maho Beach. Let's go! Yeah. Bam. Men Markus, Maho Beach, hva er så spesielt med det? Er ikke det bare en strand? Nei, det er ikke bare en strand, skjønner du. Det er faktisk fly som flyr over. Og det er kult. What? Det er kult. Det skal vi se nå. What? Bam. La oss finne Maho da. Rippo. Respekt for the homies that passed. Det er jo alt der, mitt. Ja, beste fall. Så peker vi på nederlandske sin Markus. The industry hopers try to control the same with it. I got me a goal that's highly explosive with my wife. Blind vei, ser det ut som. Vi hørte at flyet landet mellom 12 og 2. Klokka er jo 1 nå, så ja. Vi tar på tur! Jeg gutta fant en lokal busstaxi som sto Maho på, så veldig bra. Han er koseligste bussjåføren i historien. Kjørte oss til Maho Beach. Okay. Får vi se litt fly da? Death? Kan jeg dø, mann? Jeg angrer. Research på internettet, og vi har funnet det at om ca. 40 minutter så lander det noen American Airlines fly. Da skal vi bare få i oss litt væske, og så står vi klar. Få med noen skikkelig fly. Ikke noe sånn drittfly. Ikke noe drittfly, mann. Skikkelig. Vi er ikke alene, altså. Nei. La dere ikke lure. Nydelig. Det var bare å fyke, da. Ja, ja. Been there, done that. Check.